Ok, vi skal gå gjennom SWAIN, som handler om visuelle virkemidler i bildeanalyse. Vi leser bilder. Når vi hører ordet lese, tenker vi som oftest på skrevne bokstaver, ord og setninger. Men når vi snakker om å lese bilder, må vi utvide dette lesebegrepet, der lesing er mye mer enn bare å lese skrift. Det kan også eksempelvis være å lese illustrasjoner, fotografi, kroppsspråk, musikk og tegninger. Gjennom bilder og musikk skaper vi ulike uttrykk for å få fram ulike sinnsstemninger og følelser. Et bilde er satt sammen av mange ulike elementer, og disse virker sammen og skaper en helhet. Dette skal vi lære om i denne leksjonen. Før vi setter i gang, så vil jeg gjerne at du reflekterer litt over dette. For det finnes mange måter å uttrykke seg på. Noen ganger kan man få sagt mye med et bilde. Musikk kan formidle og forsterke en stemning. Hver eneste dag så bombarderes vi av bilder, musikk, av lyd og lys. Men hvor viktig er bildene, film og lyd i din hverdag? Hva er det som er viktigst? Tenk litt for deg selv og prøv å begrunne svaret ditt. Analyse og tolkning av bilder. Vi kan fort vurdere om noe er pent eller stygt, ryddig eller rotete. Men hva er grunnen til at vi opplever det slik? Gjennom å lære om de visuelle virkemidlene man bruker i et bilde, vil du være i bedre stand til å forklare og begrunne opplevelsen av det. Visuelle virkemidler betyr at det er virkemidler som er knyttet til synet, altså til det vi ser. Her blir det presentert 5 bilder. Jeg vil at du skal plukke ut ett bilde som du liker best, og så vil jeg at du skal tenkeskrive litt for deg selv og prøve å begrunne svaret ditt på hvorfor du liker akkurat det bildet. Det kan være litt vanskelig når man ikke har så mange fagbegreper å gå ut ifra. Når vi ser på visuelle virkemidler. Når vi skal sette sammen et bilde med ulike elementer, så komponerer vi. Vi setter sammen noe. Og når vi setter sammen noe, når vi setter sammen deler, så blir det til en helhet. Og de visuelle virkemidlene handler om linjer, om former og farger og forholdet mellom dem. Ved å bruke forskjellige virkemidler som kontrast, bildeutsnitt, balanse, det gylne snitt, fargebruk og linjer, så skaper vi det bildet vi ønsker. Dette kan brukes i alle former for bildekomposisjoner. Vi bruker det i tegning, maling, foto, film, reklame, grafisk design og plakater. Vi skal gå gjennom noen virkemidler nå. Vi tar for oss en og en. Vi starter med kontrast, og kontrast betyr motsetning eller forskjell. For eksempel gjennom ulike farger, ulike størrelser og former. Sterke kontraster skaper liv og spenning, men svake kontraster skaper mer ro. Og kontraster kan vi også bruke for å fremheve noe, altså skape et blikkfang på et element i bildet. Eksempler på sterke kontraster er stort og lite, eller svart og hvitt, eller komplementærfarger. Og komplementærfarger er et litt vanskelig begrep, men det er fargene rødt og grønt sammen, eller oransje og blått sammen, eller lilla og gult sammen. Her ser vi et eksempel, der hvor det er brukt kontrast. Her ser vi at det er brukt svart og hvitt, og stor hund mot liten hund. Og det gjør at bildet skaper mye mer spenning enn hvis det hadde vært to helt like hunder rett ved siden av hverandre. Når vi snakker om balanse og det gylne snitt, så dreier det seg om hvordan vi plasserer de ulike elementene i forhold til hverandre. Du må få en følelse av at elementene, kontrastene og linjene er i balanse med hverandre. Det kan fort bli for mye. Når vi snakker om det gylne snitt, så er det en matematisk formel, der man deler et rektangel på 3, både på tvers og på langs. Du kan se det på bildet her, hvis du følger musepekeren min. Så er det delt opp i 3, både på langs og på tvers. Der linjene møtes, det er det vi kaller for det gylne snitt. Og de aller fleste kunstnere og fotografer bruker dette når de skal skape bilder. Ideen er at hvis vi plasserer et hovedelement eller et hovedmotiv i det gylne snitt,
så vil bildet bli mer balansert og virke mye mer visuelt attraktivt, altså det blir mer penere å se på, i motsetning til om det blir for eksempel plassert i midten. Under så ser du tre eksempler der hvor man har brukt det gyllene snitt. Her, det første bildet er med rutenettet for å gjøre det litt enklere. Her ser vi at frosken er plassert i det gyllene snitt. Og også den pinnen her går gjennom linja, eller følger linja mellom to punkter i det gyllene snitt. Her ser vi et fjell. Det er ikke plassert i midten, men det er plassert mer mot venstre. Altså i det gyllene snitt. Vi kan også se på forgrunnen, altså sanden foran. Her ser vi en linje som også krysser to punkter, som også vil da si at det er plassert i det gyllene snitt. Vi kan også se på det bildet her. Her er treet plassert i det gyllene snitt. Hvis vi hadde delt det bildet her inn i tre, så vil det være sånn cirka akkurat. Vi må også snakke om linjer, for linjer, det er viktig. En linje i et bilde trenger ikke å være en fysisk strek, altså en strek som man kan se klart og tydelig at noen har tegnet en strek på. Men det kan også være abstrakt, altså noe som man ikke kan se, men man kan fornemme at det går en retning, enten om det er på tvers, eller på langs, eller skrått. Og når vi snakker om linjer, så deler vi de inn i tre. Du har vannrette og horisontale linjer som går på langs, og det skaper ro og dybde i bildet. Men pass på at ikke det er for mange horisontale linjer, for det blir fort kjedelig og monotont hvis man ikke bryter de linjene opp. Når vi snakker om loddrette eller vertikale linjer, altså linjer som går oppover eller nedover, så gir det et inntrykk av høyde, kraft og verdighet. Og når vi snakker om skrå linjer eller diagonale linjer, så skaper vi en spenning og bevegelse. Hvis man bruker for mye av disse linjene, så kan bildet virke kaotisk og stressende hvis det blir for mye. Når man bruker linjer for å skape et uttrykk, så er det viktig også å tenke over visse ting. Hvis du vil at bildet skal uttrykke et indre kaos, der hvor det er mye liv og spenning, så bruker man en del diagonale linjer. Hvis målet med bildet er at man skal uttrykke ro og harmoni, bruker man da lite diagonale linjer og flere horisontale linjer. Hvis vi ser på bildet her under, så ser vi at det er mange horisontale linjer, linjer som går bortover. Hele åkeren former seg som to sånne linjer bortover. Forgrunnen er en linje, en horisontal linje. Hvis ikke dama hadde stått der med et speil, så hadde dette bildet vært utrolig kjedelig. For det er ikke noen vertikale linjer eller andre linjer som bryter det her opp. Men dama, hun er plassert selvfølgelig i det gyllene snitt, men hun er også plassert som en vertikal linje. Som bryter bildet litt opp og gjør bildet litt mer spennende. Hvis vi ser på bildet under her, så har vi et helt motsatt bilde igjen. Det bildet her formidler til meg et slags kaos. Og det er fordi at det er brukt veldig masse diagonale linjer, lite vertikale, lite horisontale linjer. Hvis vi følger strekene nedover her, så ser vi at menneskene på en måte går i en sånn skrå linje hele veien bortover, og også på tvers. Bortover her, hvis dere føler en musepekeren. Så dette her bildet virker mye mer kaotisk, og samtidig som mange av elementene er litt skurrete, og det heller ikke er noe klart, tydelig hovedmotiv her, så dette virker som et veldig kaotisk bilde. Man føler at det, her er det mye kaos, eller her er det mye liv, her er det mye som skjer. Farger blir også brukt som et veldig viktig virkemiddel for å skape det uttrykket man må ha. Vi deler det inn i tre kategorier. Vi har varme og kalde farger, og disse skiller vi. Farger med gultoner sier vi er varme, mens farger med blåtoner sier vi er kalde. Hvis du ser på det bildet her, så er det delt opp i to. På den ene siden, på venstre side, så finner vi de kalde fargene. Og på den høyre siden, så finner vi de varme fargene. Kalde farger assosierer vi gjerne med kulde, eller klarhet, eller avstand. Ofte kanskje noe som er liksom dystert også. Mens varme farger understreker varme og nærhet, kanskje litt kjærlighet.
Så vær obs på det når man ser på bilder eller skaper bildet selv, hvilket uttrykk man må ha. Vi snakker også om kontraster når vi snakker om farger. Det tok vi litt tidligere også. I fargeverden så finner vi også mange kontraster. Vi har varm og kald kontrast ved å stille opp kalde og varme farger mot hverandre. Vi har lys og mørk kontrast, som er en annen type kontrast som ofte blir brukt. Og vi snakker også om fargesymboler når vi prater om virkemiddel og farge. De aller fleste av oss har en yndlingsfarge som vi liker spesielt godt. Men fargens egenskaper oppfatter vi forbausende likt. Vi assosierer farger med varme og kulde, med tyngde og letthet, med ro eller aktivitet. Under så finner du et kart som viser de ulike følelsene man kan få ved å bruke ulike farger. For eksempel gul kan symbolisere sol, lys, varme, glede, energi, men det kan også bety misunnelse, bitterhet, falskhet eller hat. Oransje, glede, livsglede, aktivitet, vennskap, men det kan også bety uro. Så når du skal analysere et bilde, så må du se på hva kunstneren eller fotografen prøver å formidle til deg. Er det en negativ sinnsstemning, eller er det en positiv sinnsstemning? Og da velger man litt ettersom om fargesymbolene skal virke negativt eller positivt for bildet ditt. Så les disse her i Swain. Skal vi se, for eksempel så har vi jo da svart, som ofte kan være stil eller eleganse, men det kan også bety sorg, lidelse, død, mørkhet og tomhet. Grått kan bety ro eller visdom som positivt ladd, ellers kan det også bety lidelse, tristhet, depresjon. Så fargesymbolen er ofte brukt når vi snakker om farger. Oi, nå skjedde det et eller annet her. Vi skal også se på synsvinkel. Synsvinkelen er vinkelen vi ser motivet fra. Det kan være tett innpå, langt unna, normalt, altså man ser rett på motivet, eller høyt oppe og se ned, noe som vi kaller fugleperspektiv, eller at man kan sitte langt under og se opp, som er et froskeperspektiv. Ting oppfattes mindre sett ovenfra og ned, og større sett nedenfra og opp. Bilder gjort i et fugleperspektiv presenterer gjerne noe skyldig, lite, trist eller usikkert, mens bilder gjort i et froskeperspektiv presenterer gjerne noe mektig, sterkt, kraftig eller stort. Hvis vi ser på bilden under her, så ser vi at ballerinaen er tatt med et froskeperspektiv, altså sett nede på, noe som kan få hovedmotivet til å virke uskyldig, kanskje litt usikker, kanskje hun gruer seg litt inni seg. Mens vi ser på det andre bildet med tårna, eller skyskraperne, så er det tatt ovenfra, nei, nedenfra og opp. Og det virker da at tårnene kan virke mektig, eller stor, eller sterk, eller kraftig, at de har en mye større makt da, enn det for eksempel ballerinaen har her nede. Det jeg vil at dere skal gjøre nå, hvis ikke PC-en min henger seg mer opp sånn at jeg får gått ned, skal vi se, er oppgave. Jeg vil at du skal gå tilbake til det bildet du likte best i begynnelsen, når du plukket ut fra de fem bildene som vi presenterte. Og da vil jeg at du skal prøve å beskrive hvorfor du likte akkurat det bildet, der du bruker de fagbegrepene som vi akkurat har lært nå. Nevn noen på synsvinkel, på fargesymboler, kontraster, varme og kalde farger, på for eksempel linjer, balanse, er det balanse i bildet ditt? Er det brukt i gyllene snitt? Er det andre kontraster med stort og smått? Så bruk de visuelle virkemidlene og beskriv et av de fem bildene her som du likte best.